Så vi her for å feire en et far, en onkel, en bestefar, til og med en oldefar, og en fantastisk svigerfar på min del, og en utrolig god venn for veldig, veldig mange mennesker. Kan vi reise oss opp og be sammen før vi tar første fellessang? Kjære far i himmelen, vi er samlet for å minnes David Hudson Crompton. Og vi takker deg for hans minne, vi takker deg for hans liv, og vi skal gjøre vårt beste for å hedre og ære det. Og Jesus Kristus, jeg ber om at du må komme og være sammen med oss, og at du sender din ånd, trøsteren, til å trøste oss som er her i dag, fordi vi kjenner på tapet, vi kjenner på sorgen, vi kjenner på den plutselige avgangen, men vi vet at David er hjemme hos deg, Jesus. Men trøst oss i dag, og la oss få være til oppmuntring og løfte hverandre opp i denne ettermiddagen. Det ber vi om i ditt herlige navn, Jesus Kristus. Amen. Vær så god og sitt, og så tar vi første sang. Sovnet inn, så dere ikke sørger som de andre som ikke har håp. Og det er jo parolen over denne samlingen, nemlig tro og håp, men også kjærlighet. Og nå skal vi få minneord, og vi skal starte med Gro.
Det jo mange her som ikke kjenner David. Noen kjenner han godt, og andre kjenner han mindre. Noen kjenner han bare som mannen min. Han vokste jo opp I Sør-Afrika I et... Foreldrene var forstandefolk. Men så, like før krigen og under krigen, så åpnet de hjemmet sitt og fant at de ville være ha et misjonærhjem. Og det hadde de gjennom hele krigen og en god stund etter. Og det var mange norske misjonærer som bodde der, Bjørnstads, Lindstads, Børsens, de var der og kjente Davids familie. David satt under dette her og hørte på misjonærene fortelle. Og begrepet av det han sa, jeg glemmer det aldri, det var så interessant. Så han sa, fra tidlig alder tenkte jeg, dette vil jeg ha I mitt hjem. Han hadde ikke noe evne til å stå på en talerstol, eller å vitne, sånn som han hadde to brødre og en søster som gjør det. Men så han gikk inn og ble bankmann, gikk inn I Barclays Bank, og jobbet der I alle år. Og når vi giftet oss, og vi skulle bygge vårt første hjem, så sa vi må ha plass til gjester. Og det ordnet seg sånn at vi fikk gleden av å ha misjonsfolk hele tiden. Vi fikk alle I Swaziland, hvis det var I Zululand. Vi hadde misjonsfolk faktisk fra Amerika, fra Kanada, fra New Zealand bodde hos oss, og fra, of course, from England. Og David, han elsket han. Storkoste seg når misjonæren sa, vi kommer. Og han var praktisk, han kunne hjelpe dem med biler, med bankspørsmål, kontakter. Og det følte han, det var det han kunne gjøre for Jesus. Og han var en veldig snill mann. Utrolig snill. Hjelpsom og tålmodig. Og det kan jeg fortelle med erfaring. For jeg har I alle år samlet på vesker. Og jeg hadde 300 vesker på det høyeste. Og når jeg kom inn hjem og sa, se hva jeg har funnet, en ny fin veske. Ja, jeg utfordrer dere mannfolk. Så sier han, jaha, sier han. Men noen ganger så snudde han seg og sa, har du plass? Og så med på sykehuset nå, så strøk Synnøve hånden over armen hans. Og så sa han, wow, he's got muscles. Og jeg stod etter, ja, det vet jeg hvorfor. Han drev jo mye fysisk arbeid på hytten og I haven og sånt, men du skjønner at vi hadde jo et veldig, ganske romslig stort hus. Og da ble det mange steder ting som skulle oppbevares, og jeg hadde på toppen av klesskapene mine, så hadde jeg sånne blomstrete IKEA oppbevaringsbokser, og de veide 20-30 kilo. Og jeg kunne si til David, å du, jeg trenger noe I den boksen, og han ned med den og opp igjen. Og så, ja nå kan du sette den tilbake igjen, sier jeg, ja, sette den bak. Men så henter det av og til at jeg sa, å David, jeg glemte, jeg skulle ha det ut også. Og da var det ikke, han sa ikke, for goodness sake, men han sa, jeg kommer, og tok ned boksen. Han var snill tvers igjennom og tålmodig. Og han var en kjærlig, omsorgsfull far for barna våre. Han elsket barna, han kunne dra til Nordpolen hvis han visste at det kunne hjelpe dem med et eller annet. Han var oppoffrende til de grader. Og han var en, for meg, en venn, kamerat og en kjærlig ektemann. Jeg sitter jo igjen med et fryktelig tap.
Men jeg har bare gode minner. Deilige minner. Ikke noe som jeg angret på, eller skulle gjort, eller skulle sagt, eller noe. Men sitter igjen og hver kveld før vi la oss, så klemte vi hverandre. Og så ikke godt at vi har hverandre. Så jeg sitter jo igjen, jeg føler meg jo så privilegiert som har bare gode minner. Og så vil jeg passe på nå og si familien min, barna mine, det Øyvind. De har stått med barna mine, også ikke minst dere venner. Jeg har kjent at dere har bedt for meg hele tiden. Vanligvis ville jeg bare gått inn på soverommet mitt og grått. Men jeg har kjent at jeg blir båret av venner. Så jeg takker dere av hele mitt hjerte. Tusen takk skal dere ha for at dere ville komme og være sammen med meg i dag. Hjertelig takk til hver eneste igjen. Da det Synnøves tur. Dear old daddykins, what a privilege to be left with such wonderful and warm memories. I am so blessed to have been your daughter. Thank you. You were the best. I know that's such a cliche, but it's true. Cuddles and tickles were the norm right up until my teens, even my nickname, Hairy Fairy. Which was so odd, but it never really bothered me because I knew I was loved. You gave me a free childhood to enjoy as much as I liked, and you were there to make it even better in between. With a private telephone line to the neighbors down the hill. And a super long slippery slide. And a pool on the edge of a cliff. We had a lot of fun. And there was always an excuse for milkshake. You gave me space too. When I ran away from home, I never saw you peek. Even when I had to go back to get the sleeping bag. And off into the night I went and camped on the side of the cliff. I don't think I actually lasted that long. I was so scared of scorpions and snakes. So I snuck back into the house and went to bed. But later we slept under the Karoo night sky, under the Milky Way, and counted shooting stars till we fell asleep, only slightly worrying about snakes and hojas. And I got braver. You included me in your gardening escapades, like planting the mulberry tree, which we loved, or sowing sweet pea seeds, which always failed. Late in my teens, gardening was the only chore I would do. Everything was such a drama, especially when I drove over the electrical cord with the lawnmower. I did it more than once too, and you calmly taped the cord together and cajoled me into completing my task. Then the cord would fall into the pool, and I would shock myself again. And finally, I refused to touch the lawnmower, but you got hold of the biggest pair of rubber gloves and a pair of Wellington boots, and I carried on. You never gave up when so many others would, and I got even braver and learned to solve problems. You were adventurous. We were often on trips off to Swaziland, the beach, the Kruger National Park. I think you really enjoyed nature. How pleased you were when the bees had built a hive in our post box, or was it just the honey? Because we stood together watching the gloopy gold running out of the comb and into the mason jar with the odd bee corpse that followed, and that didn't stop us from sticking our fingers in and licking some honey. I felt privileged even then, despite your staunch conservative views and our constant rows. I was happy and lucky. You emptied the garden shed and gave me space. I moved into the round room, which actually was the garden wall. It was a win-win situation. You got me a red scooter too, and I drove it flat
100 kilometers was not beyond me to drive in a day, and in Johannesburg too. I was truly and became independent. We really made our peace when you so patiently taught me to drive. That was no easy feat, thank you. You're always kind and you loved your family passionately. I think you installed that in me too. On my first holiday with my driver's license, I grabbed a willing little sister and off we flew to Cape Town in Mama's old Golf. You must have really trusted the Lord. On my way home, as we climbed the escarpment, the old Golf started billowing out huge puffs of smoke. So somewhere on the flat expanse of the Klein Karoo, I found a dorp where nobody wanted to help a little roy neck girl, which means English speaking. I finally got to get to use a phone on reverse charges. You told me to dust the dust from my feet and leave, no begging for help. My dad was on his way. We worked out that Bloom was only 500 kilometers and we would meet halfway. So he would come from Johannesburg and I would go up to Bloom. And if I didn't make it, he would carry on until he found us. I drove into the horizon, leaving behind me a black fog. I remember seeing the traffic cops perched under a bridge with their speed traps and coffee, and I was so worried about what I should do. But I just carried on because I didn't know what to do, and I flew past, leaving them in the black storm. Not one blue light dared to enter to follow me. We finally met in Bloom and we swapped cars. You had my back and I felt brave and strong. Come to think of it, it was totally undeserved because I was really a terrible teen and learned mercy. Despite all the freedom, we never got out of church. You taught us to put God first. It wasn't difficult to see where your heart was. You did well, businessman of the year and all that, but it was a means for you to be available for God's work and his people. Then off you sent me to Norway, a one-way ticket, possibly a win-win situation again. Through my craziest phases, you kept your peace. It didn't last long, and then you became a grandpa, a lovely, caring one. You have shown yourself loving and sturdy through my hard times, and as an adult too. You have been practical, helpful, and level-headed. I never realized how much you guided me and were a part of my upbringing, gently teaching me those little in-between things, showing love and loving the Lord. Thank you. I couldn't be a prouder daddy's girl. Da det Solveigs tur, og hun har bedt meg om å lese. Jeg tror hun synes det vanskelig å lese gjennom tårer og briller og følelser. Så da skal jeg lese. Først beklager jeg, eller beklager at dette blir på engelsk, men det blir liksom feil å snakke om han på norsk. For Solveig. I'm rather surprised to be the only one not able to speak for myself, but life is full of surprises. A gentle departure must be what we all dream of, but my dad was not one to simply fade away. He was a gentleman in many respects, but also as stubborn as they come. I get that from him. We didn't always see eye to eye, but this last Christmas was special. I got the best gift ever from him, when he didn't actually give me something. And he gave something to Sunerva and her whole family, but not to me. And I was delighted. Nothing was said, but as I realized what was going on, I was simply content. But I didn't get a chance to say how much I appreciated that last time we spoke. Had I known it would be the last time, of course I would have said it. I felt known. He was peaceful when he slept those last days in the hospital.
But he also had moments when he was not so. He had somewhere to be. If you had ever been shopping with him, you will know what I mean. That single-minded focus. At one point he had said to the nurse, "Can you please get out of my way? I want to go home." We may have thought he meant home to Utre, but I think it was home with a capital H. Home with Jesus. Home with his heroes, his father, Jimmy Salter, Horace Butler. He'd loved to tell stories all his life about them. He is certainly not lonely there. Death has lost its sting, but maybe not entirely for us, but certainly for him, he will be missed. May his memory be a blessing. Thank you, Solveig. Then it's the next family member. Det Uma. Vi skal også vise noen bilder. Så. Dette kommer til å bli litt vanskelig etter alle andre sine taler. Min også dessverre på engelsk, fordi at det bare naturlig å tenke på engelsk. Når man tenker på grandpa. Ja. Da har jeg noen bilder som vi tok i julen også. Rett denne julen. Ja. Grandpa was a hard exterior with a sweet jelly bean on the inside. When we were kids, he would grab us and he would tickle us. And he was so bad at it. It would hurt so much. But for some reason, we would never say anything. We would always smile and laugh. Because you knew it came from a place of love. You knew that he loved you so much. He maybe wasn't the best at expressing his feelings with words. But he was really good at expressing it with actions. Sorry. If you needed something, he would be there. If you needed help moving, he would be there. If you needed help painting, he would be there. If you needed help building a coffee table, he would be there. And I'm really gonna miss him being there. David was very generous to us as brothers. He had this old Peugeot 203, and Jimmy took it to the rugby. He was playing for the first team, and I was there, and I wanted to show off to my friends, so I climbed in the car and reversed it and bashed it against a pole, and David didn't kill me when I got home with his car all bent and dented. And so he was always very caring and helpful in those ways, and we want to say thank you to him for being a good brother. Of course, every man is only as good as the lady that he marries. And so came into this family that was very opinionated, very strong, but she stood her ground and was a good ball and chain anchor for David to keep him in the straight and the right way. And they together were generous to an extreme to both us and to other missionaries
and the Lord was blessing them. And they prayed for their daughters, and they prayed for their daughters' blessing. And first of all, Sinova went off on a little bit of a tangent and found this young man, and they continued to pray earnestly. And now today they're in ministry and blessing other lives. And so I want to, at the end of this little bit here, speak to Gru and say, Gru, we appreciate you. We say that you're a blessing. And one of the things that happens to us old people is we get nicer when we get to be grandparents. And you're even a great granny. So enjoy being a great granny and be a blessing to your children, your grandchildren, and your great-grandchild. And we pray that God will bless you and keep you in this time of sadness. You're going to miss David terribly. He's not there anymore to help you and guide you and take you where you want to be and check you when you're speaking Norwegian to your English family. He won't be around to do these things anymore. But one of these days we'll see him again. In the meantime, this is the word that I want to bring, because the only thing that we can take with us to the other side of any value is our family. And so Isaiah chapter 59 and verse 21 says these words, as it been wonderful chapter there, but right at the end it says, as for me, says the Lord, this is my covenant with them, my spirit who is upon you, and my word which is in I put in your mouth shall not depart from your mouth, nor from the mouth of your descendants, nor from the mouths of your descendants, says the Lord, from this time forth and forevermore. And so it is family that is the most important part of life. Next to Jesus, family is the most valuable thing that we can have. As I left my job in Cape Town many years ago to go off into the unknown with my young wife and a couple of kids and a baby on the way, I said to Brenda very clearly, I said, it's Jesus first, and then you and my children next, and then the ministry. Today, my children are serving Jesus. And I claimed that scripture because when we, as children of God, we need to speak the word of salvation in our lives over ourselves, over our children, and our children's children. The word that I put in your mouth and the spirit that I put in you will not depart from you nor from your children or your children's children. My old old grandfather on my mother's side was just a very humble farmer, quite wealthy, but humble in the sense that he lived far away from everybody, only had the sheep to talk to. And he took this scripture, and there's a big old stone, and there are not too many in that desert area where he lived, too many trees, but there's a tree there. And he sat on the stone and made a claimed the covenant from God. When we buried my grandmother, there were about 70 or 80 of us that gathered together on the farm, of which most of them, if not all, were on fire for God, and some of them were a little bit wayward, but by this time, those same people are now full on firing for Jesus. And so we can claim our families for God. And the families, the devil is fighting against families, fighting against fathers, fighting against the home, trying to break down the very essence of life. But Jesus has come to give us life. And so he doesn't just give it to us in a small way, but he says it's a covenant. That means he's going to keep it no matter what. It's a covenant he's made with us. And so let us speak the word of the Lord over our families. Let us speak the word over the families. And I want to pray
for Gru and for Sinova and Solveig and Avon and the other, the children, grandchildren and great-grandchildren. I want to pray the blessing of the Lord and direction and goodness in every way on your lives. And so, Lord Jesus, I pray especially for Gru at this time. Her heart must be really sore as David is no more with her. The separation will be difficult, but I pray that you will comfort her, that you will keep her safe and strong. Lord, you gave her mother many years, and I pray that you'll give her strength all the days of her life, that she will not be weak and decrepit, but that she'll be strong physically, emotionally and spiritually, Lord, that you'll bless her and that you'll be a father and a husband to her and care for her, Lord. I pray for Sinova, Lord, and for Ivan, for their family, that you'll bless them, Lord. Bless them in their ministry. Bless them in their life. Bless them and help them to be a blessing to many. And for the children, Lord, that the blessing of the Lord will be upon them. I pray for Solveig, Lord, that you'll bless her and make her a blessing. And as she studies, that she will be successful, Lord, and that you'll guide her along this way, Lord. And sometimes this road seems a bit devious and rough, but you are there, Lord. And I pray that you will guide her and help her to stand strong for you, Lord, and to walk in the fullness of blessing. I pray, Lord, for all the families of the people who are listening, for my own families and for the other people that are hearing my word, that they will claim your covenant and that the salvation will be in the household of God, and that we will not see them lost, but we will see them following you. And when we gather on the day around your throne, we will be united together by the power of the forgiveness that Jesus brings. And so I ask your blessing upon each one in this place, in Jesus' name. Amen. Jeg må innrømme at det litt uvirkelig å være her. Som vi ser oss omkring, så kunne vi tro vi var i et 70-årslag, eller et 60-årslag. Og så vi egentlig her for å ta farvel med en som har betydd mye for mange av oss. Det helt uvirkelig at David ikke lenger iblant oss. Nå har jeg lov til å si det på den måten. Det har jo vært slik at Gru og David, de hører liksom, det er ett, du nevner ikke den ene uten at du tar med den andre også. Så det Gru og David, det Gru og David. Det der vår erfaring også, og vår kjennskap opp gjennom en del år. Det ganske fascinerende for oss misjonærer å bli introdusert til Davids familie. Jeg har også hatt gleden av å være i menigheten i Cape Town, hvor foreldrene til David har tjent Gud i mange, mange år. Så David han hadde ikke noe valg. Han fikk på en måte misjon inn med T-skjer, og gjorde det samme valget han som foreldrene hadde, det å vise omsorg og hjelpe misjonærer. Og mange av oss er det som har blitt hjulpet i Johannesburg når vi har vært på gjennomreise, enten vei hjem eller vei ut. Det skal være bare litt personlig. På begynnelsen av 70-tallet, da vi hadde flyttet fra Cape Town til Johannesburg, så tror jeg du og David var en tur i hvert fall i Swaziland, besøkte misjonærer, og det ble opprettet kontakter, og de kontaktene de bare utviklet seg. Vårt første møte med Gru og David, det var i 1974. Vi var misjonærer og skulle ut på feltet. Unge, uerfarne, engstelige i et helt nytt land, skulle vi ut for aller første gang. Så hadde vi blitt bedt om å se etter en dame med et norsk flagg. Hun er der for å hente dere. Så vi kikket godt når vi landet, og der sto Gro med et lite flagg. Og når du er 23 år og skal til Afrika som misjonær første gang, så er det et lite norsk flagg og en dame fra Norge, det er gull verdt. Og det var starten på vår misjonstjeneste. Det begynte i Johannesburg, faktisk ikke i Swaziland, men i Johannesburg. Gru og David ble vårt faste holdepunkt, og David var jo praktikeren som det har vært sagt en del om her. Han hjalp de fleste av oss misjonærer med biler.
Han var jo fleet manager og hadde god oversikt over bilfirmaer og hjalp oss å gjøre gode kjøp. Og mange av oss er det som har fått bil gjennom Davids hjelp. Det med biler var litt spesielt. Synnøve nevnte dette her også, men Gro, du var også veldig kjent som en sjåfør. Når vi bodde der, så kunne du gjerne reise på andre siden av byen for å hente inn, kjøpe noe som var 2-3 kroner billigere enn det du hadde fått i Rudeport. Og da gikk det ganske fort unna. Jeg har aldri sett noen som har håndtert en Lancia på den måten, men det gikk fort. Vi har også hatt gleden av, som har vært nevnt, å besøke David og Gro i hytta i Enebakk. Det skal litt mot til å lyve på et sånt prosjekt. Men det gjorde altså David. Helrenoverte denne hytta både utvendig og innvendig, og hver gang vi kom dit, så var det et eller annet nytt som var gjort. Han var utrolig til å jobbe og finne løsninger, og de han ikke hadde i øyeblikket, det leste han seg til. Han var utrolig orientert, og veldig, veldig vitebegjærlig og velorientert. Det var David. Og vi satte ut måtelig stor pris på hans vennskap. Og vi kommer til å savne han faktisk. Vi har en liten hytte ute i Enebakk, så vi kjører rett forbi dem. Var innom der rett som det var når vi på sommerstid på hytta. Det blir veldig rart å tenke at David nå ikke er her lenger. Han har satt spor i våre liv, og vi er svært takknemlige for hans eksempel, og ikke minst for hans gudsfrykt. Det har satt spor i våre liv også. Det er ikke vanskelig å lyse fred over Davids gode minne. Double cab, altså dobbelt førerhus, sekssetter, med kapell. Ja, den må være midt i blinken for oss, tenkte jeg. Så vi dro opp. Og jeg hadde jo fått bilpenger fra Fredrikke her. De var utsendet for oss for mange år. Etter fra 1970 til 90. Sånn at da kjøpte vi den. Og det var verdens beste bil. Det stod til og med test i avisen for noen måneder siden. Og vi kjørte en kvart million kilometer med den. Og han, David, spurte, ja, hvordan går bilen? Ja, ikke noe problem, sa han. Vi kjører på Køtterskir, og vi kjører på stranden, og vi kjører i bussen i Mosambik, og overalt i Svasa. Den står aldri fast, det var firestrekk. Og til og med aircondition. Det hadde vi aldri hatt før. Så det var en bil midt i blinken. Så da vi reiste hjem, så lot vi bilen stå i Svasa, så sa jeg, nå kan din dimensjonære flott å bruke den. Da kom Arve Gunstad og kona skulle bygge opp senter i Mancini. Og Gro og David kom også dit og så på arbeidet i Svasan flere ganger. Og da Oddvar Nissen og kona kom ut, han skulle undervise på misjonærkonferansen, skandinavisk misjonærkonferanse, som vi hadde i Sør-Afrika. Så da sa jeg, ja, dere kan bli med en tur til Mosambik også, så det var borgerkrig i Mosambik. Og da tillåt David Gro å bli med sammen med Oddvar Nissen og kona, med meg. Og det var borgerkrig i Mosambik. Jeg sa, jeg kan ikke garantere for noen ting. Det ligger ut landminer overalt, og det var jo litt sånn skummelt. Men vi ba, og alt gikk fint. Og så han var veldig fleksibel og utrolig til å hjelpe til. Så nå, dere flyttet til Norge, så har jeg besøkt dere mange ganger. Og dere kom innom da dere kom fra Arndal etter julefeiringen, kom innom oss i Tønsberg. Vi bor der nå, har bodd der i 15 år. Og så var det sånn at vi hadde en mye julemat og sånn. Så Fredborg gjorde sånn deilig middag, og vi satt der og koste oss. Og det var bare noen dager før han hadde en ulykke og døde. Så det var et utrolig sjokk for oss. Men samtidig så tenkte jeg på noe som David sa til meg. Det var noen uker før jul, så ringte han. Eller faktisk jeg som ringte han. Og så ville jeg høre, hvordan ser du på situasjonen nå i Sør-Afrika, sa jeg. Vi får sånne gratisaviser fra Swaziland og Sør-Afrika, Mosambik hver dag på telefonen min. Ja, han vil ikke snakke om Sør-Afrika. Du, Lars, han.
Nå kommer Jesus snart. Det traff meg midt i hjertet. Så jeg vil gjerne lyse fred over bror og bror og venn deg ut. Gud signe deg, gro i hele familien. Før vi går videre, så vi har representanter fra Reto som sitter der. Kan ikke dere vinke? Og det alle har antagelig som har vært på besøk hos Gro og David, hørt om Reto og alle matkassene som de har hentet nå i årevis på Kiwi og levert på rehabiliteringssenteret som drives av ikke så langt unna Ytre Enebakk. Og vi setter veldig pris på at dere er her. Det betyder mye for David å fortsette misjonsengasjementet sitt, også da lokalt. Og i Ytre Enebakk med å hente disse matkassene og levere. Så det var hver uke. Var det to ganger i uka? Tre ganger i uka. Fantastisk. Så det var Brenna. Han var veldig bekymret hver gang han reiste på besøk og på ferie. At ikke det skulle være noe orden på de matkassene. Så jeg tror til og med jeg har levert når de var i Sør-Afrika en gang. Så det var viktig for ham. Så vi setter veldig pris på at dere er her. Tusen takk. Da skal vi synge en sang til dere, en fellessang. Det er fellessang nummer to. Den går, da tar vi denne her. Nå skal vi synge sang på engelsk, sier jeg, og det er klart vi må synge på engelsk når det er Davids språk, det er klart. Og dere kan jo den sangen, ikke sant? I den stille, klare morgen, det er den melodien der. Og så syng nå med da. Yeah.
Sommeren 1990, den norske sommeren 1990, så sto det en ung, tynn, trøtt og nyfrelst ung mann på flyplassen I Johannesburg og skulle møte mannen som skulle bli min svigerfar. Og jeg var kjempenervøs. Det hadde vært en lang flyreise, det var forsinkelse og så videre, og jeg var kjempetrøtt, men jeg var så nervøs. Jeg hadde jo allerede truffet Gro, men jeg hadde jo ikke truffet han som var faren til hun som jeg skulle gifte meg med. Og jeg reiste ned alene, og så står jeg der på flyplassen, eller jeg kommer gående på flyplassen, så ser jeg jo Synnøve og Gro, og så kommer denne svære bamsen, og spør, ja, du Øyvind? Ja, sier jeg, og så gir han meg en kjempestor, lang klem. Og det som jeg kjenner den klemmen, fortsatt har kjent den hele livet. Og det betydde så mye for meg, for jeg følte meg akseptert, og jeg følte meg elsket fra første minutt. Og jeg bestemte meg at jeg skal bli en god klemmer også, etter det. Men de dro oss på safari, og det var en guttedrøm for meg, å reise på safari. Og den første natta så delte vi rom, han og jeg, for det var jo ikke snakk om å, altså det var jo gutterom og jenterom. Så delte vi rom, og da fikk jeg min første kristne bok av David, som en gave. Og det var boka som skrevet av Josh McDowell, som heter Eternity in the Heart, som jo en solid misjonshistorie. Og den gjorde altså så sterkt inntrykk på meg den boka når jeg først leste den. Men der så fikk jo jeg da dette glimtet av Davids misjonsengasjement og hans hjerte. Og det ble mange, mange misjonshistorier gjennom årene. Og en gang vi snakket sammen, så, og jeg tror han har sagt det flere ganger, så, og det klart, jeg etter hvert begynte jo å preke og sånn, og han hørte mange prekene mine, og ja, det var jo ikke alltid at jeg fikk så mye skryt, da, av å preke. Og så tenkte jeg det, ja, det var vel ikke, ja, tenkte jeg, ikke sant? Ja, og det ønsker litt skryt, selvfølgelig, av svigerfar. Men så sa han, forklaring på det, sa han, du må huske, Øyvind, sa han, at jeg har hørt alle de aller beste. Alle de beste forkynnerne, som noen gang har forkynt, i hvert fall I dette århundre, har jeg hørt fra jeg var liten. Så jeg la meg ikke imponere så lett, sa han. Og så var det en predikant som hadde talt, og som han husker, kanskje den preken han sa, den preken jeg husker aller best om himmelen. Nå husker ikke jeg hvem det var som prekte den, da, det jo typisk. Det var Jimmy Salte, der har vi det, tusen takk. Og han sa, han prekte jo ikke om hva himmelen men han prekte om alt himmelen ikke Og det gjorde så sterkt inntrykk, og nå tenker jeg at han og sjekker ut det selv. For himmelen, det er jo et slags pussekonsept for oss, himmel. Hva er himmelen, ikke sant? Og vi vet jo egentlig ikke helt hva himmelen består av og består I. Og Bibelen gir oss noen sånne glimt, men det ikke så lett å putte de glimtene sammen, og veldig mange har forsøkt. Og veldig mange har hatt både visjoner og ideer og tanker om hva himmelen Men jeg tror jo at om Gud ville at vi skulle vite helt hva himmelen så hadde han jo fortalt det. Jeg tenker at han holder det beste tilbake, så at vi får oppleve det når vi får oppleve det, at vi får se det når vi får se det, vi får se det når vi der. På tross av at vi ikke helt vet, så har vi jo denne iboende lengselen etter himmelen.
Og det jo litt pussig, men det blir jo på en måte en trosak og en hjertesak og alldeles ikke en fornuftsak. At vi skal ha sånn hjemlengsel etter noe som vi egentlig ikke helt vet hva men det vi vet at det mange kjære som har gått foran. Det vi vet at det der Gud Det vi vet at det der Jesus sa at han skulle forberede et sted for oss. Og enda vi ikke vet det, så lengter vi allikevel. Og Johannes, han ga oss et glimt i Åpenbaringsboken, hadde jeg printet ut det glimtet da, så var det typisk meg. Og se om jeg husker noe av det da. Først Johannes åpenbaring, så sier han, jeg så da jeg snudde meg, så jeg en som hadde, han hadde hår hvitt som snø, øyne som ildne lue. Ut av hans munn kom det tveget sverd han hadde, var det føtter som, var det som ild? Som guld, denne skikkelsen. Og når jeg så han så falt jeg ned som død, sier Johannes. Og da legger han sin høyre hånd på meg. Og så sier han, frykt ikke. Frykt ikke. Jeg var død, men se jeg lever. Jeg var den første og den levende. Så blir han bedt om å reise seg opp. Og det Kristus. Han der han legger sin høyre hånd på den som kommer til himmelen. Han sier, ikke vær redd, nå det ikke noe frykt lenger, nå det ingenting å være bekymret for. Og så senere så står det i Åpenbaringsboken 7-9, så står det, jeg så en skare full av folk, av alle tungeslag, av alle generasjoner, av alle folk på denne jorden, en skare så stor som ingen kunne telle, og alle står der, og de hyller Gud på tronen, og de hyller lammet. Som ble offret Kristus. Jeg tenker at himlen full av mennesker, og jeg tror, jeg sa det også her, at jeg tenker David han blir kanskje litt overrasket til og med. At det kanskje han møter noen der som har tenkt, oi, du her også? For jeg tror vi alle kommer til å bli overrasket over Guds nåde, over Guds liv, og Guds nåde som øst ut over oss alle. For døden, ja døden den ikke slutten. Døden fortsettelsen. Og da skal jeg referere til Peter Pan. For Peter Pan ligger på dekket på sjørøverskuta til kaptein Krok. Og kaptein Krok har sverdet mot halsen hans. Og så spør kaptein Krok, Peter Pan, du redd for å dø? Og svarer Peter Pan, nei. Døden? Det jo bare starten på mitt neste eventyr. Og sånn det for oss også, kjære dere. Livet, det endte ikke forrige mandag for David. Det fortsatte inn i all evigheters evighet, inn i tronsalen, inn sammen med det andre. Og det evige livet det ligger foran oss, og David han har tatt ekspresstoget dit, på den himmelske perrongen. Og så, sånn som han har ventet på så mange på flyplassen i Johannesburg, ja, så står han forhåpentligvis og venter på at vi også skal komme. Igjen vil lyse fred over hans minne, og jeg ber om at Gud skal velsigne oss som tilbake. Tore, jeg tror det din tur. Sier litt, Øyvind. Er det greit? Kjære Gro, Sønøve, Solveig og familie. Jeg kjenner jo ikke dere fra Afrika. Jeg har ikke opplevd den varmen og det åpne hjemmet, men varmen har jeg opplevd. Men ikke det åpne hjemmet i Afrika som en misjonær og som misjonærene opplevd. Men jeg skjønner jo at dette må jo være sånn det har vært. Sånn som jeg har lært å kjenne dere. Gro, tenk på David som har satt så mange gode spor etter seg.
det hjertelaget han hadde, den trygge troen, og det gode vesenet som var Davids typiske. Vi snakket sammen en god del. Vi fikk være med på hytta hos dere. Og jeg satte så pris på deg og David Gro. Og så sa du veldig ofte til meg, ber for deg hver dag, Tore. Og det gjorde jo at jeg også husket dere. Og jeg kjente jo denne gleden i Kristus og denne varmen som dere hadde. Og det betydde så veldig mye for meg. Du var på møtene. David hadde nok mer i sin menighet fra Afrika. Men han kom rett som det var. Og da fikk vi ha en god prat. Derfor var det jo selvfølgelig som for oss alle et sjokk når det skjedde det som skjedde. Men dette er jo ikke slutten som øvelse. Dette er jo ikke slutten. Nei. Og det er jo det jeg skal synge om. For du har bedt om en spesiell sang som jeg har måttet lære meg nå disse siste dagene. Jeg kunne ikke den. Men det er en sang om det håpet vi har. Og den handler om den dagen som vi får oppleve dette. Kjære Gro, jeg skal prøve å synge den. Og det er jo, jeg mener, dette er jo ikke bare en sånn håpsdrøm. Det er jo ikke håp i vanlig forstand. Det kristne håpet, det er noe som ligger i frelsen, men som vi enda ikke har fått oppleve. Men vi vet at det kommer. David har fått kommet inn i paradiset. Jesus har ønsket ham velkommen. Nå har han fått oppleve det. Og så kommer vi etter en dag. When we reach the land of light, where shadows are no more, oh, what a day. Det den engelske starten på det. Nær til ljusets land, ja, natt og skuggar finner seg med. Å, hvilken dag. Nær på frifull strand, ja, stå og frelsar vend og se. Thank you.